Halla, folkens. YouTube, jeg prøver meg litt her. Dette egentlig en andre video min nå. Jeg la ut en video som slettet etter et par minutter. Jeg gjorde allerede to feil, og jeg ikke noen ekspert på dette her. Men jeg ønsker å benytte meg av YouTube som en plattform. Jeg personlig følger faktisk mest med på YouTube. Jeg synes det hvis jeg skal lære noe, hvis jeg skal se på noen underholdning, så der jeg følger mest med. Jeg jo mye på TikTok og legger ut mye der, men der føler jeg at jeg ikke får kommet liksom, detaljert nok, eller reflektert nok, eller kommet i dybden på ting, for folk sitter jo sånn og scroller på TikTok, så det korte videoer. Så jeg har en del ideer på hva jeg ønsker å legge ut på YouTube, og så det bare å komme med forslag også. Jeg la jo ut en video, og da gjorde jeg allerede to feil. Ene feilen var at jeg ikke hadde kamera liggende, og at jeg hadde satt på noen barneinnstilling, så folk ikke fikk kommentert. Men det som hvis man, når man starter på gymmen, så det ingen som forventer at du møkkasvær og kan alt. Og samme det med YouTube, vi alle starter et sted. Og det liksom, jeg personlig synes det kult å følge med folk som får utvikling også. Og bør ikke være perfekt for å starte med noe, men å ta med folk på prosessen, det synes jeg veldig gøy på de meste aspekter her i livet. Så dette egentlig bare en sånn testvideo. Hilse. Så prøv å legge ut denne og se om jeg får riktige innstillinger nå. Og så det bare å komme med tips og forslag og så videre. Så lyst til å legge ut trening, mat, livsstil, masse forskjellig. Så takk til alle som følger, eller det blir vel subscribers nå. Så still learning. Ha en fantastisk dag.